motto til Sport & Meny er å gi ansatte i Meny mer overskudd. Sport & Meny handler ikke om at folk skal bli så ekstremt trente. Det handler om at folk skal ha overskudd til det som er viktig i livet. Og derfor gjør Meny dette, og derfor har vi holdt på i over 3,5 år med Sporty. Det har blitt en del av ryggmargen i Meny, at dette prosjektet gjør masse forskjellige ting for å få folk til å få mer overskudd. Hei, Sportykulle! Klokka er nå 7:45, og vi har gjennomført en knalle. Går det bra med dere? Ja. Går det bra? Ja! Vi kjører 20 mountain climber. Jeg har sett oppdateringene, og jeg imponert over den reisen dere er på. God helg fra oss. Vel. Stor forbedring. Kjempegøy å merke forskjell. Sove bedre, ha mye mer overskudd. Må bytte arbeidshunden for en på andre gang. Sliten og svett, men lettere nå enn for 10 uker siden. Jeg kjenner du lever. Føler meg mye lettere og humøret mye bedre. Og det med trening er liksom ordentlig giv, og på med treningstøyene når jeg kommer hjem og liksom sluntrer ikke unna. Den dørstokkmila, den eksisterer liksom ikke i den graden jeg gjorde før. Jeg har lært det mye. Ja, og det er øvelser som jeg bør gjøre, og hva jeg bør putte inn. Men at jeg greier å stå sånn og ta push-ups, det hadde jeg aldri drømt. Vondt, men godt. Sånn skal være.